Engerdalen er en kommune omgitt av en storslått natur. Enorme fiskemuligheter. Her i Engerdalen har vi også to nasjonalparker. Det er Femundsmarka og Guttelia. Det er mer enn 800 typ forskjellige fiskevann. Bekker, elver, veldig fiskerikt. Mitt navn er Per Roar Årnes. Jeg er gift med Gjertrøyggen. Vi driver i dag Galten Gård og driver fisketurisme. Galten Gård har vært i familien i fem generasjoner, og her har det vært gjester siden slutten på 1800-tallet. I tillegg til å være en turistbedrift, så har det også vært tradisjonelt landbruk her, med seterdrift og vanlig gårdsdrift. Vi har per i dag hytter fra 2 til 8 sengeplasser. Vi har også rom oppe i sommerstua. Da blir det frokost, og så smører de sin egen matpakke som de tar med når de reiser på tur, og vi lager en termos. Og så blir det en 3-meters middag når vi kommer tilbake igjen på kvelden. Engelskmenn har kommet hit på slutten på 1880, og da kjøpte de seg en skogteig på andre siden av Galtsjøen, og der bygde de opp Smithseter. Det var 2 engelskmenn, 2 advokatbrødre fra London, som antageligvis hadde en relasjon til Fridtjof Nansen, for han var fast gjest både på Galten og vel med Rendalen. Derfor fant de dette området. Smithsetra ligger i utloset på Galtsjøen, der vi har fluesone i dag. Fluesona ved Smithseter, Galtue som det så populært heter. Det er et veldig populært område for harrfiske. Også fin ørret, som vandrer mellom strømmene. Et annet populært område, fluesone, er Galtstrømmen. Den ligger et steinkast unna gården. Den er kjent for grov harr og stor ørret. Ørretten kommer gjerne inn på nattestid for å jage småfisk. Og det har blitt usedvanlig bra, og fisken blir bare større og større for hvert år. Det tas opp lite fisk der. Og det er veldig mange andre store vann i området også. Mange utrolig fine fiskeplasser, og det er 800 vann med stort og smått som du kan benytte et fiskekort på. Mange vann ligger langs vei. Er du villig til å gå litt, så kan du oppleve fantastiske steder som mange kanskje ikke har besøkt på mange år. Vi ønsker deg velkommen til oss på Galten Gård. Her er det virkelig mange muligheter.